du blir med oss videre, Jon, for at vi skal få inn en annen stor idrettsutøver. Vår neste gjest er nemlig hjemme på et kort pitstopp mellom medaljefest i Val di Fiemme og verdenscuprenn i Finland. Med de karakteristiske pilotbrillene så er han alltid lett å kjenne igjen. Se på det her. Ta vel imot Tord Asle Gjerdalen! Ja, så hyggelig! Hyggelig å ha deg. Og aller først, gratulerer med medaljer i Val di Fiemme. Hvordan er det å være hjemom? Du er bare sånn så vidt hjemom. Det er veldig hyggelig. Veldig hyggelig å ta turen hjem og treffe kone, kjæresten min, da, og være der. Og ikke minst gjengen, familie og gjengen. Det var morsomt. Ja. De stod der og overrasket meg når jeg kom hjem. Det hadde jeg ikke trodd. Ja, det er bra. Du har med deg en henge her nå. Helt gjeng. Hvor er Team Gjerdalen? Du har medbrakt publikum. Ja, de følger med meg der de kan. Ja, men du tok bronse på 50 meter og gull på stafetten. Men i utgangspunktet så var jo du reserve. Så hva tenkte du da du fikk beskjed om at du skal gå? Jeg våkna opp til en melding fra Martin. Fra Martin, ja. Om der stod bare, du går i dag. Lykke til. Og bare, først så blir jeg da veldig glad. Og så blir jeg jo litt lei meg da, for Martin sin vegne, som virkelig har medaljesjanser og kunne gått veldig bra der. Ja. Og så blir jeg nervøs. Så blir jeg skikkelig nervøs. Hva skjedde da? Er det sånn, må du på do, eller hva skjer? Ja, det må jeg være morgen, da, så det var ikke noe forskjell. Men ja, da blir du nervøs, og så vet ikke helt hva du skal gjøre, og surre litt rundt, gå et par runder rundt senga, og så før du finner ut hva du skal kle på deg, og så går du ned og spiser, da, og da begynner du liksom å gjøre seg klar, og folk gir deg noe mat. Så bortkastet. Ja. Okay. Men du, Martin Jonsrud Sundby, han var jo fortsatt syk den dagen dere skulle gå stafett. Hvordan føltes det for deg? Eller hvordan føles den dagen når man skal gå stafett for Norge? Det er jo enda mer nerver. Om jeg ikke var nervøs nå for 50 kilometer, det går bare for meg selv, men nå var det jo for hele laget og Norge, så da er jeg nervøs da. Men kjenner man på det der presset? Er det, vi forventer jo gull, Tord, dessverre, av dere, for dere er jo så gode. Det er akkurat det, vet du, og det er vi ikke litt klare over selv også, at de andre nasjonene, de kan jo vinne, de vinner jo sølvet, og de kan vinne gullet, men Norge og vi kan egentlig bare tape gullet, i hvert fall når vi har Nordtug der på siste, så vi får liksom, vi andre på laget da, vi skal gjøre jobben og være med der og gå oss inn og være med tett. Og vet du at hvis noen av de andre nasjonene får så mye som et sekund eller to, ja, så kommer de til å kjøre det de klarer for å bli kvitt Petter, så vi må jo gjøre jobben da, ikke drite oss ut, rett og slett. Men det gjorde du ikke, dere vant jo. Vi gjorde det. Ja, fantastisk. Jon, du har spilt over 90 landskap for Norge. Er det noe spesielt å forsvare Norges ære? Det er det, vet du. Å representere landet sitt er spesielt. Veldig spesielt. Så, og derfor, motivasjonen de siste to årene av fotballkarrieren, det var nå, jeg har ikke lagt opp enda. Nei, for VM i Brasil. Det har alltid vært landslaget. Så klubblaget har opplevd alt på klubblaget. Og på klubbnivå. Så det å kunne, jeg har vært med i et EM-sluttspill, og kunne være med i et VM-sluttspill og representere Norge, det var liksom det siste som jeg ville oppleve på fotballbanen. Jeg skal ikke si at det ikke skjer, men det skal jo som sagt litt til. Men du, en annen ting som vi synes er veldig bra med deg, Tord, det er at du er så lett å kjenne igjen. For du går alltid med pilotbrillene. Når kom du på den ideen? Ja, nei, det kom vel bare på en gang jeg ikke hadde briller. Jeg måtte ta det jeg fant der, og så er det briller jeg bruker til vanlig. Når jeg liksom skal style meg opp og være kul, da. Så, ja.
Hvorfor ikke? Og så fungerte det. Det fungerer greit å gå med dem, og da ble det bare mer og mer. Og så, særlig i Italia, så ble det image, veldig image. Ja. Det ble jo mye større enn alt annet, alle andre resultater der. Okay. Så er jo ikke... Fikk ikke du kalle meg nå? Jo, de vet ikke hva jeg heter. Nei. Noen kaller meg Bjørndal, andre, de fleste kaller meg Ray-Ban. Favorittparet ditt, hva er det? Er det de du går med, de med sånn speilglass? Ja, jeg har prøvd litt forskjellige farger, men det er de i speilglass, liksom, sånn at når jeg da snur meg og ser liksom, konkurrenten i øyet, så ser den frykten i øyet, altså det, det er for det. Du har vokst opp på Ringerike, som en av tre brødre. Vi har et bilde her. Hvem er du her? Ja, jeg er en som egentlig ikke ser på, i hvert fall ikke ser på kamera. Jeg ser ned på lillebror da, som er Njål. Ja. Som i hvert fall ikke skjønner hva jeg driver med. Det er jo storebroderen som der hadde peiling på trening og visste hva vi drev på med. Ja. Han heter Gard og er ett år eldre. Veldig fin altså. Vi har et veldig fin gjeng. Vi har et bilde til her. Se på det. De tre musketerer. Ja, det er faktisk et motton vi har hatt gjennom tida da. En for alle, alle for en, og... Vi har gjort veldig mye sammen, altså. Vi har vært gode venner. Tre brødre? Er ikke det mye krangling og sånn, da? Jo, vi fant jo litt at tre er ofte to mot en, da. Ja. Det er veldig kjipt å være den ene. Så det er mye bedre liksom, når vi klarte å være sammen alle tre, og fikk veldig mye glede av det. Så vi lærte det, eller skjønte det ganske tidlig, da. Så vi har hatt veldig mye moro sammen, og gjort veldig mye sammen. Det er så bra. Jeg har jo tre barn hjemme. De lever i livsfare for hverandre hver eneste dag. Så det er veldig bra. Hva med deg, Jon? Du har en søster. Ja, en lille søster. Elisabeth, hvordan har det gått? Er det kranglings, eller har det bare vært smooth sailing? Nei, det har vært... Kanskje det var en liten periode når hun var tenåring, hvor hun var ganske vrang mot både meg og mamma. Men det er sånn typisk, jenter skal gjennom den perioden. Å, ja. Alle har vi hatt det, vet du. Og du var for sånn. Jeg skal ikke ha jentene her på nakken, og jeg skal ikke si noe gærent om jenter i det hele tatt. Det er, gutter har også den perioden. Ja. Så, men meg og Elisabeth, det har vært veldig bra. Og søskenkjærligheten er sterk. Er du litt sånn beskyttende nå, eller for lille søskenkjærlighet? Jeg er veldig beskyttende. Jeg er veldig beskyttende, og vil at hun skal ha det så bra som mulig, og passe veldig godt på henne. Så familien min er det kjæreste jeg har, så den passer godt. Men du, brødrene dere, du sier dere gjør alt sammen, men dere studerer jo tydeligvis det samme. Er det sånn at dere alle er, eller skal bli, leger? Stemmer? Ja, i hvert fall storebroderen er blitt det, og lillebroderen er nå i turnus og er i ferd med å bli det. Jeg henger jo igjen på studiet da, så jeg prøver å bli det. Vi får se hva som skjer. Men jeg har ett år igjen på det studiet nå da. Ok. Så, og det er mulig å bli lege ved siden av å være en av verdens beste langrennsløpere? De er ikke blitt det enda, men vi får se. Men du, jeg lurer på, når du er nestenlege, hvis Petter eller Martin eller noe sånt er litt sånn snufsete når dere er ute og reiser og sånn, går de til deg først da, liksom før de besøker landslagslegen, eller? Nei, sånn snufsing og sånt, det er jo det er såpass kjedelig. Det er en peiling på selv, så jeg gidder dem ikke, men det er jo helt andre ting. De har kommet til meg og spørt dem, da. Da er det et naturlig oppfølgende spørsmål. Vær så god. Ja. Som hva da? Nei, det kan vi vel nesten tenke oss til. Kan vi ikke det da? Ja. Vi er i den anatomiske delen av... Vi er i nedre brystregion. Ja, vi har vært mye der, ja. Vi har vært mye der, ja. Brystregion? Ja, jeg vet ikke. Men jeg tenkte jeg skulle være veldig subtil. Ja, du var veldig subtil, for jeg var veldig høyt oppe. Ja, ja. Det spørs jo på... Nei, vi skal ikke... Ja. Ja, men det er hyggelig du kan hjelpe til da, hvis det svir litt, eller... Ja. Men gutta, dere blir med oss videre. Det er vi veldig glad for. Takk så langt. Tord Asle Gjerdalen og Jon Karev! Vi er straks tilbake med programleder Silje Stang, som puffer opp for tida. Jonas Alaska kommer an, han med seg gutteren. Og så har vi vært i Wien for å konkurrere mot Dag Otto Lauritsen og Christian Ødegaard. Og det skjedde på glattisen. Det var kunstløp som var øvelsen. Vi ses snart. Woo!